Vebjørn Johansen, han står og eter og eter, og det er kaka til Rigmor som nå har begynt å gå unna. Vebjørn, hva kan du si om det? Veldig godt. Jeg har jo skjønt at dette er et sånt turtips, men første gang jeg smaker det. Veldig bra. Hva skal vi si om renn her i dag, Bjørn? Nei, jeg må jo si at det er jo veldig artig å se at det er så mange unger, og ikke minst foreldre også, som møter opp når vi har et sånt lokalt renn. Så jeg er jo med i sekretariatet nå, og det har vært gøy. Det er skiglede. Veldig bra. Hva har Skrautvål idrettslag betydd for deg? Det har for meg personlig så har det vært en måte å få en tilhørighet inn i Valdres etter å ha flyttet hit som innflytter. Jeg har jo selv bakgrunnen min fra langrenn og vet hva det vil si at foreldrene stiller opp og er med og drar lasset. Så det er et frivillig flott skilag med masse flotte folk og masse flotte unger.